Hei, mitt navn Kenneth. Velkommen tilbake til Fantasy-tid. I denne videoen skal vi se fram mot runde 4. Det vil si at jeg starter videoen med å gå gjennom mitt lag i runde 3, hvordan det gikk. Det ble en god runde. Jeg kommer til å fortelle hvordan det gikk til. Så kommer jeg til å gå inn og se litt på Fantasy-tid-ligaen. Der trekker jeg fram et lag som har gjort det bra denne runden her, og se litt på det. Og så har det vært en cuprunde i dag. Da kommer jeg også til å gå gjennom litt nyheter fra cuprunden som er relevant for runden som kommer. Spillere som vi har vært usikre på med tanke på skader, form og så videre. Bare se litt på hvordan de gjorde det. Og til slutt så skal jeg se på mitt lag i runde 4. Komme litt med hvilke bytter jeg vurderer å gjøre, eventuelt om jeg skal spare, også litt om planene fremover. Så det er det vi skal gjennom i dag. Før vi setter i gang så minner jeg som alltid på at om du ikke abonnerer på kanalen, så trykk på den abonner-knappen, og gi meg også veldig gjerne en tommel opp uansett om du følger kanalen fra før eller ikke, for da gir du også flere muligheten til å kunne finne kanalen. Da setter vi i gang. Ser vi på mitt lag i runde 3, så ble det en ganske så strålende runde egentlig. Jeg ender på 88 poeng og en runderanking på 391. Det gjør at jeg klatrer opp til en 638. plass totalt, så det betyr også at jeg etter hvert har fått en ganske god start på sesongen. Etter at jeg vel var nummer 40 000 etter runde 1, så må jeg si meg veldig fornøyd med de siste 2 rundene, og hvordan jeg har klart å klatre tilbake igjen, og hekta meg på ganske høyt oppe i sammendraget. Hvis vi går gjennom laget, så skal vi se litt på hvordan det skjedde. I mål så hadde jeg Haugård litt heldig der, fordi Tromsø slipper tross alt inn 3 mål. Men Haugård, han får registrert en strafferedning, og det gir han 6 poeng. Så foreløpig så har denne keeperrulleringen min truffet veldig bra, i og med at jeg fikk 9 poeng på Haugård i runde 1. Og så fikk jeg jo da 6 poeng nå i runde 3, og i forrige runde når jeg hadde Sjøeng i mål, så endte det med riktig nok 2 poeng, men jeg har fått ganske god uttelling på keeperen likevel. I forsvar så har jeg Bjørkan, som jeg også er heldig med, for han går av banen rett før Molde kommer tilbake i kampen, så han får med seg, han holder nullen i kampen her. Så er det Soltvedt, som det dessverre ikke blir noe return på i en kamp som Brann sliter veldig i første omgang, men kommer tilbake igjen og vinner fortjent til slutt 2-1. Kornik blir ikke noe der, men han skaper allikevel en god del offensivt. Som jeg var inne på i reaksjonsvideoen sist, så er han vel så har han en ganske høy expected assist. Det er vel høyeste alle i den kampen her, i hvert fall fra bekkene, så han skaper en del. Det kunne ha blitt målpoeng på han på en bedre dag, men allikevel fornøyd med forsvaret totalt sett med Haugård og Bjørkan sett opp mot en del andre lag. Det er ikke så mange andre forsvarer som gjorde det veldig bra heller, av de mest eide i hvert fall. Så er det bytte jeg gjorde før runden. Det viste seg å være et veldig lurt bytte. Jeg tok inn Emil Seid på midtbanen, og det endte direkte med 14 poeng til han, så det viste seg å være et godt bytte, både en scoring og en assist på Emil Seide. Og når vi vet at jeg hadde Simenstad der, Gard Simenstad, nå var det litt usikkerhet rundt spilletiden hans, jeg var egentlig litt sånn på at jeg skulle spare det byttet, men jeg tenkte, få inn en Rosenborg-spiller, og Seid er en spiller jeg ønsker å ha på til runde 5, så gjorde jeg det byttet nå, og det fikk jeg full uttelling på. Så sto det veldig mellom Castro og Tripic for min del som kaptein, og i siste liten, altså 3 minutter før frist eller noe sånt, så bytta jeg kaptein fra Castro til Tripic. Det var lønnsomt, for det gir meg nemlig 32 poeng på Tripic. Så det er jo først og fremst der jeg henter det opp mot resten. Det snakket jeg om før runden også i kapteinsvalgvideoen, at dette er en sånn runde hvor det fort kan være stor forskjell på kapteinsvalget. Spesielt fordi Castro blanker, Høg starter på benken, får bare med seg 1 poeng, som er vel de 2 kapteinene som var mest spilt denne runden her. Og så har jeg Joe Bell da, som nok en gang får med seg et målpoeng.
Få med seg en femmer der, det også strålende. Og så, hvis vi ser mot topp, så får Heggebø med seg scoring der på slutten, men ikke en spiller som differ noe særlig opp mot Røkla. Der de fleste sitter jo på han. Og så det Badou som skuffer en gang til. Og så ikke minst da, Emil Holten leverer strålende, får med seg en scoring og en assist, 10 poeng før han går av med det som en kjenning, og det kommer jeg litt tilbake til etterpå når jeg skal gå gjennom cuprunden, litt sånn, hvordan ser man på Emil Holten fram i runde 4, der FFK har en fin kamp. Men totalt sett altså, strålende fornøyd, 88 poeng, det godt over poenggjennomsnittet på 52, og jeg klatrer nå opp til en 638. plass, og det må jeg bare si meg veldig godt fornøyd med. Så skal jeg si litt etterpå om hvordan jeg ser frem mot runde 4. Jeg synes ikke jeg står like godt da. Jeg har noen problemer i laget som jeg må håndtere. Så hold ut til vi kommer dit. Og da skal vi ta en liten titt på Fantasy Tidligaen. Der det stang inn som ledes av Helge Karland, som har tatt over ledelsen med en runde på 71 poeng, og har da 276 poeng totalt. Jeg tenkte at vi denne gangen her skulle trekke fram et annet lag. Vi skal ta fram Aman van Dam, som da ledet av Ludvig Karlsen, som gjør en strålende runde med 80 poeng, klatrer opp til en tredjeplass i Fantasy Tidligaen, og en 87. plass totalt. Grunnen til at jeg tar fram det laget, det fordi at det en som ender opp med 80 poeng, og gjør det på en litt annen måte enn de fleste andre lagene jeg ser i toppen som har gjort det godt. Det flere lag som kunne blitt trukket fram her. Har, som vi ser, Haugård i mål, og Bjørkan i mål, og Pereira i forsvar. Det ganske sånn template for mange nå. Og så Soltvedt, ikke minst, som får 2 poeng. Stray Molde skuffer jo her og får med seg 2 poeng, for der hadde man kanskje litt forventninger til noe mer, at FFK kunne holde nullen, og han var uvanlig tam offensivt også til han å være. Så det Norheim da, som leverer en strålende runde, der Kornik har faktisk bedre underliggende tall enn Norheim, men den allikevel med 2 målgivende på Norheim, og 7 poeng der, på tross av 3 baklengs. Så det da Castro som svikter dette laget også, men riktig kapteinsvalg, Tripic med 32 poeng, og hvis vi ser på de andre her, så det Svendsen på midtbanen der med en 8, Menert med 2, og Heggebø da med 8, og på benken så satt Sigurdarsson, Isa og Semmen. Semmen hadde faktisk 5 poeng på benk, og kunne sånn sett ha forsterket scoren. Men det som spesielt her rett og slett at man har et 5-4-1-lag. Det det ikke så mange av helt i toppen av Fantasy Tidligaen i hvert fall, som har hatt. Så det synes jeg skilte seg litt, og var litt spennende å se. Så jeg jo nysgjerrig på da, hvordan planene med dette laget inn i runde 5. Her mangler det noen dobbeltspillere. Det kun en Rosenborg-spiller inne i Pereira, og så har man da disse 2 vikingspillerne. Og så vet vi jo at KBK i tillegg har en dobbel, der Isa foreløpig har startet på benken nå de siste kampene. Så nysgjerrig på hvordan du tenker å prioritere inn i dobbelen, om du i det hele tatt prioriterer det. Det ikke noe selvfølgelig at man må det. Vi vet alle at vi kan rote oss bort i disse dobbeltrundene, og at det går på bekostning av rundene før og rundene etter, og ikke minst i selve dobbelen også, hvis ikke man får den utdelingen man håper på. Så fasit på det får vi ikke riktig ennå, men i hvert fall en veldig god runde nå, helt opp på en tredjeplass, så du har i hvert fall gjort noe riktig så langt i sesongen, uten tvil. Så vil jeg bare minne på at hvis ikke du påmeldt Fantasy Tidligaen, så sjekk ut ligakoden, den står her på siden. I tillegg så vil du finne under som en festet kommentar, så du får meldt deg på der. Det over 700 påmeldte til nå, det plass til flere. Vi kommer ikke til å stenge for påmelding der før i runde 25, men hiv deg på så fort som mulig. Da skal vi rett og slett ta en liten oppsummering av cuprunden og noen av de spillerne som jeg tenker, eller noe av den informasjonen som jeg mener mest relevant for Fantasy Eliteserien. Vi kan starte med Rosenborg. Der startet Ole Sæter igjen for Rosenborg i cupkampen som de vinner 3-0 bort mot Strindheim. Han skårer også 2 mål. Han har skåret 2 mål allerede til 13 minutter.
der en av de på straffespark. Det jo interessant med tanke på at Islamovic har vært inne der. Det sikkert mange som vurderer han inn i dobbeltrunde 5. Så blir spørsmålet, kommer Ole Sæter nå til å stjele litt spilletid av han fremover, eventuelt også få starte kamper etter hvert. Han viser i hvert fall målform her, Ole Sæter. Emil Holten nevnte jeg da, han gikk av med skade, eller en kjenning var det Fredrikstad Blad skrev etter kampen sist. Litt sånn til frustrasjon for oss som satt på han, i og med at han allerede hadde levert, og FFK så ut til å kunne skape litt. Han var med i stallen, satt på benken i cupkampen nå i dag. Det antar jeg betyr at han klar igjen til helgen. En som ikke var med var Henrik Skogvold, så det var Sondre Sørløk som spilte på topp. Så jeg vil tro at Emil Holten tilbake igjen i elveren mot FK Haugesund nå til helgen, og det en kamp som i hvert fall jeg gjerne vil ha han inne mot et svagt FKH-lag. Så gode nyheter der, selv om han ikke kom inn på banen, men det tror jeg har med at FFK hadde stålkontroll borte mot Flint og vinner 5-0 i den kampen, og har avgjort den egentlig ganske tidlig. Daniel Karlsbakk fortsetter å vise god form. Han skåret 2 mål for Sarpsborg før han ble byttet ut til pause, så det en spiller i strålende form, uten tvil. Så har vi Viking som hvilte nesten alle mann. Jeg tror jeg så bare Falkner og Joe Bell inne i elveren der. Jeg synes det gode nyheter også, fordi Sander Svendsen ble hvilt, Austbø ble hvilt, Tripic ble hvilt, Kristiansen ble hvilt, det var Hilmar som startet på topp. Ja, egentlig alle de som startet sist offensivt ble hvilt. Da vil jeg tro at de tilbake igjen til serierunden som kommer nå, så det gjør det litt mer forutsigbart hvis man usikker på det. Så kan jeg nevne at Badou skåret en for Kristiansund. De gjorde for så vidt også Isa, så 2 spillere der som har skuffet litt i hvert fall med tanke på målpoeng i starten av sesongen, tilbake igjen med scoring nå i cupen. Badou kom innpå som innbytter og fikk med seg en scoring. Isa startet og skåret et fint mål der. Brann hvilte ganske mange, men viktigst kanskje at det hvilte Castro og Heggebø. Også Soltvedt for så vidt ble hvilt i den kampen her, så de også nok klare igjen til helgen. Ellers, verdt å nevne, Glimt stilte med et ganske sterkt lag. Patrick Berg var inne der i en omgang. De satt inn på Høg, han fikk en omgang. Og ja, flere av de beste spillerne faktisk fikk ganske mye spilletid. Spennende var at Mikkel Bro, denne unge dansken, han startet kampen, spilte vel hele, tror jeg, men det ble i hvert fall 3 skåringer på han. Det en spennende spiller for fremtiden, ikke noe fantasy-opplegg her og nå, men likevel interessant. Men mest interessant her jo selvfølgelig at Høg kom inn til pause og spilte hele andre omgang, som ble hvilt til stor frustrasjon sist og fikk mindre spilletid da mot Molde. Så det en kort oppsummering av de viktigste tingene fra cupen som kan være verdt å ta med seg inn i runden som kommer. Ser vi på mitt lag inn i runde 4, så synes jeg det ser helt ok ut, men jeg har noen utfordringer, og jeg kommer nok til å gjøre et bytte. Men jeg veldig usikker på hva jeg skal gjøre her foreløpig, men jeg skal fortelle litt av, eller lansere noen av de alternativene jeg har. Først og fremst, keeperplass, så har jeg jo denne rulleringen med Sjøeng og Haugård. Jeg kommer til å sette Sjøeng i mål mot KBK borte, det var hele tiden planen. Selv om jeg har ikke veldig troa på at Vålerenga skal holde nullen der lenger nå. Jeg synes KBK ser brukbar ut offensivt, men av de 2, Haugård bort mot Viking, Sjøeng bort mot KBK, så velger jeg Sjøeng. KFM hjemme for Bjørkan og Glimt, det synes jeg en fin kamp. Nå ble Bjørkan også hvilt i cupen, alle Sami spilte da. Soltvedt hjemme mot Bryne, også fornøyd med det. Og så det denne Beck-situasjonen, den siste forsvarsspilleren, så står det mellom da Kornik, Thomasson og Dia. Det jo egentlig bare Kornik som et alternativ her. Ikke sånn strålende fornøyd med det. Thomasson startet på benken igjen sist også, han har gått ned i pris. Han vil jeg ideelt sett bli kvitt. Og hvis jeg bytter Thomasson, så kommer jeg nok også til å prioritere litt annerledes i elveren. Da går nok Kornik ut av laget. Og der vurderer jeg rett og slett om jeg skal ta inn en vikingforsvar. Jeg har ikke råd til et bytte til Pereira direkte.
Men hvis jeg nedgraderer Thomasson til Falkner fra Viking til 4-5, eventuelt Heggheim til 5, så kan jeg gjøre det da i forkant av runde 5, men da blir det vanskelig igjen i andre posisjoner, så jeg tror ikke jeg kommer meg unna en hit enten den runden her eller i runde 5 for å få det sånn som jeg ønsker da. Men jeg tenker at det aller enkleste for meg her kanskje er å ta ut Thomasson og sette inn på Falkner og frigjøre da nesten 1,5 som jeg kan bruke til å oppgradere en annen posisjon inn i runde 5. Men i hvert fall, det er en vurdering jeg gjør. Så se på midtbanen da, så er jeg Emil Seid strålende fornøyd med å ha han inne mot Molde også, sammen med Tripic og Castro selvfølgelig. Også Joe Bell har jo levert målpoeng nå, 3 målpoeng på siste 2. Kan ikke forvente at det skal fortsette, men allikevel ingen grunn til å sette den på benken. Så er det Badou da, som har frustrert meg litt til nå. Håper at den scoringen nå i cupen kan hjelpe han også mot et Vålinga, som er nyopprykket og slipper til en del. Heggebø mot Bryne er jeg strålende fornøyd med, og så er det jo da jokeren Holten, som møter FKH på bortebane. Han ønsker jeg jo å ha inne her, og med tanke på at han var tilbake igjen i troppen nå, så regner jeg med at han er friskmeldt også til helgen og starter her. Men ser vi på benken min, så er det da Thomasson som ikke starter kamper om dagen, Isa som ikke har startet kamper om dagen. Det er ingen grunn til at han skal starte nå heller, med tanke på hvordan erstatteren har levert. Sånn at det er en av de 2 som skal ut her. Og det byttet jeg nærmest å gjøre er nok å ta ut Thomasson, nedgradere han til Heggheim eller Falkner. Det eneste jeg ikke liker med det er at da låser jeg meg til at det blir Bell, Tripic og en defensiv Viking i dobbeltrunden. Jeg kunne egentlig tenkt meg 3 offensiv fra Viking og fått inn enten Austbø, Svendsen eller til og med Peder Kristiansen kunne vært aktuelt hvis han fortsetter å spille på topp for Viking, nå når D'Agostino er ute med skade. Men da låser jeg igjen også en midtbaneplass, men kanskje vi bruker på en Rosenborg-spiller, Broholm for eksempel. Så det blir rett og slett vurderingen min inn mot runden, og jeg tror nok jeg er nærmest å lande på en Viking-forsvarer og være fornøyd med å ha Tripic og Bell der, og heller prøve å få inn noe mer Rosenborg offensivt her. Men sånn helt ideelt da, så sitter jeg jo med Pereira, Broholm og Seide fra Rosenborg i runde 5, pluss Tripic, Bell og kanskje da en Kristiansen, Austbø eller Sander Svendsen, litt avhengig av hvordan det ser ut nå i runde 4. Men de ser ut som førstevalg akkurat nå, med tanke på at alle ble hvilt i cupen også. Men for å komme dit så kan det være at jeg rett og slett er nødt til å nedgradere Thomasson, og da gir det ingen mening å nedgradere han til noe annet enn en Viking-forsvarer egentlig, fordi alternativet blir å gå til Kristiansund og sånn. Det tror jeg ikke vi blir fornøyd med over tid. Så ja, jeg tror nok det er den veien jeg går. Og når det kommer til kapteinsvalg, så blir det litt som forrige runde. Her tror jeg det er noen som, her synes jeg det er noen som peker seg litt ut. Vi har jo Høg igjen da, som skal spille hjemme mot KFM. Hadde jeg hatt han, tror jeg nok jeg hadde gått den veien. Men jeg står igjen litt imellom Tripic og Castro. Der bindet akkurat nå står på Castro. Så kommer jeg tilbake igjen på lørdag da, med en kapteinsvalgvideo. Da kommer jeg til å gå gjennom disse alternativene og komme med mine siste tanker rundt kapteinsvalget, rett og slett. Og håper det kan hjelpe dere også med å ta det riktige valget for deres egen del. Og da har vi vært igjennom alt vi skulle i denne videoen. Jeg bare vil minne dere på at på kanalen så ligger det en reaksjonsvideo etter runde 3. Der kan det være litt nyttig informasjon. Det er min første reaksjon etter at runden var ferdig. Der deler jeg litt tanker som jeg ikke får tid og rom til i de videoene her, så det kan være nyttig hvis man ønsker å høre litt om det og ikke har fått med seg den videoen. I tillegg så ligger det en byttetipsvideo som jeg lagde tidligere i uka, hvor jeg se litt på de spillerne som har byttet mest inn og ut i forkant av runden, så om du ikke har sett de videoene nå, gå tilbake igjen og sjekk ut de. Så minner jeg også selvfølgelig på, igjen, om du ikke abonnerer på kanalen fra før, så er det en mulighet for å gjøre det nå. Bare klikk på den abonner-knappen, og meld deg på Fantasy Tid-ligaen også. Den ligakoden finner du her.
Så kommer jeg som sagt tilbake igjen med en kapteinsvalgvideo på lørdag, og i mellomtiden så bare ønsker jeg dere lykke til med de valgene dere skal ta, så ses vi snart igjen. Tusen takk for nå.